kanskje hvis det ting jeg tenker at jeg egentlig ikke kan, så sier jeg ja likevel. Fordi som regel så blir det veldig bra. Så for eksempel å være med på Grand Prix eller The Voice, eller bare slegge seg med og gjøre det beste ut av det. Det tror jeg har vært kanskje det viktigste jeg har gjort. Akkurat nå så driver jeg og skriver låter, lager min egen musikk. Og det er veldig spennende, og litt fælt, men aller mest veldig artig. Så jeg gleder meg til å dele musikken min med folk. Det er nesten sånn det å se på Netflix blir som krydder i hverdagen for meg, fordi det er liksom så sjeldent jeg har tid til det. Så bare sette seg det og slappe av i sofaen og se på TV er faktisk krydder av og til, fordi at det blir så sjeldent for tid. Det å skille seg ut, det handler jo kanskje om at man er litt, vet litt hvem man er, og kanskje ikke bryr seg så mye om hva andre syns. Så for meg så det å skille seg ut, det er fint å kunne velge å skille seg ut. Noen ganger så har jeg lyst til å ta på meg en crazy jakke og være helt skikkelig fabulous, og noen ganger har jeg bare lyst til å gå i svarte klær og være anonym. Jeg synes det er fint å kunne velge da.